På min avdeling så har vi stort sett brukt å starte Bravo-leken på formiddagen. Da har vi delt ungene inn i litt sånn mindre grupper, og så har vi lagd stasjoner utifra litt den terningen egentlig. Så de har liksom krabba og på en måte hoppa fra sted til sted da, på huset, holdt jeg på å si. Her har vi kategorier. Det er grønnsaker. Er dere klare? Ja, inne hos oss så har vi også brukt litt sånne konkreter. Når det har vært frukt og grønt, så har vi tatt fram det, og sånn at ungen skal få smake på det i tillegg til å se bokstavene og bildene. Så det har vært populært. Vi opplever jo det at ungene er veldig engasjert og har veldig lyst til å være med på Bravo-leken. Når vi sier at nå er det Bravo-leken, så er vi jo alle vanlige på en gang. For å få gjennomført Bravo-leken så tenker jeg det er viktig at vi er litt spontane og gjør det litt sånn her og nå, og ikke binder oss opp at det må være klokka ni, eller at det må være i det rommet, eller ved det bordet, men at vi tenker nå tar vi det bare, og så får vi gjort det, egentlig. For hvis vi skal låse oss opp med rom og klokke og grupper, så er det kanskje litt lett for at det sklir ut i hverdagen vår, for det er så mye annet som skal inn hos oss også, så ja, vi må bare gjøre det her og nå, egentlig.